Hei, jeg heter Elin, og jeg er ansvarlig for strandryddegruppa Haldens flittige hjelpere. Dette er en strandryddegruppe som hovedsakelig rydder strendene i Eskeviken, men også popper opp litt her og der ved behov. Jeg er på strandrydding ved skyskafferen i Halden, altså fyret. Og jeg er på det jeg vil kalle for en vedlikeholdsrydding. Det vil si at her i langs strendene i Eskeviken så har det blitt veldig bra. Vi rydda voldsomt her for en del år siden. Så nå er det rett og slett bare å gå rundt og en gang iblant og rydde det som har kommet inn med vinden siden sist, eller med sjøen da. Stort sett mye småplast, snusbokser, engangsemballasje, noe Q-tips, veldig mye mindre enn tidligere. En del tau, typiske ting man finner. Men som dere ser, altså, selve stranda er jo egentlig veldig, veldig ålreit. Her er det bare litt preg av ting som kom med forrige vindkulerunde. Så her skal jeg tilbringe litt tid i dag. Litt strandryddingterapi, som jeg pleier å kalle det. I dag så har jeg egentlig holdt på med ganske mye pirkeplukking i sivet. For her er det egentlig mye småtteri, altså. Det er når en begynner å løfte på ting, så kommer det frem. Jeg har vært igjennom en del her allerede, men du ser. Små blanke plastikkbiter, de er ikke så himla lette å se. Sånn. Og når jeg tittet på denne høven, så var det jo ingenting. Tilsynelatende. Det er ofte nok hvis man ser at det står opp en liten plastikkpåsabit, eller noen rare farger, eller sånt, så er det liksom nok da. Til at jeg blir litt nysgjerrig. Nå begynner jeg å grave litt. Ja. Ok, da er det mest spennende å titte på, kanskje. Det er ikke så ille gærlig her, altså. Ja. Oi, er det en? Det er det. Oi, skal vi se. Klarer vi å få tak i denne? Da tror jeg må ha den andre neven. Skal vi se. Skal vi se om jeg klarer å finne den igjen. Lille havfrutår, tror jeg det var. Men nå ble den vekk for meg, for nå snudde jeg ryggen til. Akkurat. De er så små. Men jeg tenkte det hadde vært litt greit å vise frem, da. Ufta. Nei, den ble vekk. Kanskje han dukker opp igjen etterpå. Vi får se. Isopor. Hemmevis. Veldig kjekt å få vekk. Der. Og taubeter. Mini. Sånn. Skal vi se. Dukker opp seg. Nei, det var ikke så gære inne. Åh,
så smått. Hvordan jeg ser det hele tatt? Ja. Jeg synes det er så noe greie borti her. Det syntes ikke helt tatt før jeg liksom løfta litt på ting. Der. Plastikk, plastikk. Det er lett etter. Men jeg håper å i hvert fall finne en så jeg kunne vise den fram. Disse her. Dette her, det er en biobærer, eller et biofilter. Og de brukes i renseanlegg, mest kanskje de små, men også de litt større, sånn som den vi har i Halden. Disse har vi finnet i ca. 1600 totalt i 2018. Og både her på Skyskaferen, men også i Engevika, bort på svenske sida, litt utover mot Isebakke og så videre. Sannsynligvis så har ikke alle samme kilde, for dette er ting som brukes i mange anlegg. Vi fikk også melding her forrige uke om at det har vært en del utslipp på svenskekysten. Det var et kjempeutslipp i Arendal i 2015, hvor det forsvant ut utrolig mange ute i havet, og dette er plastikk som vi ikke vil ha der. Derfor så er de innberettingspliktig. Så denne her, den døtte jeg i en egen eske, og så merker jeg den med dato og sted. Samme hvis jeg eventuelt skulle finne noe flere innunder siv her. De ligger veldig ofte innunder siv som har blåst i land, for dette her flyter rundt i fjorden, og når det blåser inn, så blir de med siv inn. Så da sender jeg en e-post til fylkesmannens miljøvernavdeling og med kopi til kommunen, sånn at de vet at disse her er funnet. Og det viktigste, det er egentlig bare å få dem opp og få gitt beskjed. Og hvem som har slippet de ut, det får bare være, rett og slett. Så men finner dere sånne, så ikke har noe særlig lyst til å pese og sende inn e-poster til fylkesmannen selv, så kan dere putte dem i en konvolutt, skrive på dato og sted dere fant dem, eventuelt navnet deres og mobilnummer hvis dere har lyst, hvis jeg har noen spørsmål. Og så innberetter jeg dem da, samtidig med at jeg innberetter mine egne. Jeg bor i Eskviksletta 9, så i postkassa mi kan dere døtte det hvis dere har lyst. Det er også mulig å sende en melding på Facebook-sida vår, Haldens flittige hjelpere, for eksempel med bilde og sted. Så ja. Sånn ser de i hvert fall ut. Noen kan også være runde. Ganske store runde, eller bitte små runde. Litt annen form, men også laget av plastikk. Ja. Sånn, da er jeg ferdig for i dag. Det ble plukket litt spennende ting, for eksempel spade. En planke med spiker som kan være greit å få vekk. Heldigvis ikke mer enn tre sånne biobærere. Litt glasskår. En båtsake. Litt pant. Og en liten pose med. Yeah.
ikke noen mengde sånne. Det blir ikke noen mengde når en driver sånne fyrkjeller. Men litt grann blir det. Så nå skal denne her bære oss hjem. Så får vi si takk for i dag.